President, representanten fra SV kom med en interessant bekjennelse fra talerstolen. Han hadde som uhjelpsmedarbeider vært med på mye dumt, men representanten sa ikke dermed at uhjelp var dumt. Det var en viktig presisering. President, la oss slå fast. De lange linjene i norsk utviklingspolitikk ligger fast. Utviklingsbudsjettet har ligget på 1% av bruttonasjonalprodukt de siste 10 år, og bistanden er økt fra 18 milliarder kroner til 35 milliarder kroner i det samme tidsrom. Det gjør at Norge ligger helt i toppen hva gjelder bistand, både målt i forhold til antall innbyggere og bruttonasjonalprodukt. Men president, like viktig som et høyt bistandsbudsjett er jo at bistand faktisk virker og bidrar til fattigdomsbekjempelse, fred og utvikling i disse landene. Det betyr ikke at vi skal gjøre noe helt annet og noe helt nytt, men vi skal gjøre mer av det som faktisk virker med våre begrensede ressurser. Norsk bistand er med rette blitt kritisert for å være spredt for tynt utover og for lite målrettet. Det har regjeringen tatt konsekvensen av og redusert antall mottaksland fra 2014 fra 113 til 89, og antall bistandsavtaler er redusert fra 6400 til nærmere 4000. President, finansieringsbehovet knyttet til FNs sine bærekraftsmål og Agenda 2030 er enormt. Da er det ikke likegyldig hvordan vi bruker våre ressurser. Vi må bruke vår bistand på en måte som gjør at vi kan dokumentere resultat og se at det spirer og gror i den jord vi sår. Det har vært ulike evalueringer av norsk bistand. En gjennomgående konklusjon er at måloppnåelsen er svak, og resultatoppfølgingen er også svak. Resultatene brukes i liten grad til å evaluere, prioritere og drive bistandsarbeidet fremover. Slik kan vi ikke ha det, president. Når noe ikke virker, da må vi slutte med det. Og når noe beviselig virker, så må vi ha mer av samme medisin. Og det er en rød tråd i bistandsministerens redegjørelse. Regjeringen har økt bistand til utdanning fra 1,7 milliarder i 2013 til 3,4 milliarder i 2017. Dette er et viktig grep og gjøres i erkjennelsen av at utdanning og kunnskap er selve grunnlaget for utvikling og velstand i et samfunn. President, verdens situasjon tilsier dessverre at vi må dreier vår bistandspolitikk og vår bistand mer i retning av land som er direkte berørt eller indirekte berørt av krig og migrasjon og flyktningestrømmer. Imidlertid er en forutsetning for en vellykket bistandspolitikk har også en sammenheng med hvordan vi organiserer og utveksler kunnskap om dette på vår egen hjemmebane. Akademia, departement, sektorer, det sivile samfunn har mer å gå på hva gjelder å samhandle og dra i samme retning. Derfor har regjeringen satt ned et eget forum under Utenriksdepartementet som skal gå inn i denne problemstillingen og sørge for at dette konvergerer mot et bedre resultat og bedre bruk av ressursene. Og det vil regjeringen komme tilbake til i revidert nasjonalbudsjett. Til slutt, president, en forutsetning for at vi skal klare å bevare giverviljen og givergleden i det norske folk, som er en særdeles viktig verdi og egenskap å ta vare på, så må vi sørge for at vi kan dokumentere resultatene av vår bistand og vise at bistand faktisk bidrar til fremgang og vekst i de samfunn og land som vi velger å bruke våre 35 milliarder på. Det er en forutsetning for at dette skal kunne drives videre i de kommende generasjoner. Takk.